Vi har et ord oppi her som sier at det er samme som hjertet banker, bare det banker. Og det skal banke. Alle er avhengig av et hjerte, helst et friskt et. I 30 år har Haugaland Hjertelag jobbet i hjertets tjeneste. Utviklingen, holdt jeg på å si, har vært enorm. Når du tenker tilbake, når de begynte med hjertebro, såkalt hjertebroa, da var hjertelaget involvert i den forstand at de kunne søke hjertelaget om penger, slik at de kunne ha ledsageren med, så ikke de var helt alene over i England. Og så har de jo ballet på seg på, i løpet av disse 30 årene, og utviklet det til med veldig mye trim, svømming, for det viser seg at den hjertemuskelen vår, den skal være i bevegelse. Hjertemuskelen er ingen sprinter, for å si det sånn, men han vil gjerne opp og så slå, og han skal slå ganske godt. Hjertelaget har i løpet av 3 tiår samlet inn 11 millioner kroner til hjertebehandling ved Helse Fonna. Og der et hjerteinfarkt før ga langvarig sykdom, er situasjonen i dag en helt annen. En stenta person i dag, han går ut av sykehuset med 14 dager sykemelding og ferdig med det. Den som er operert, altså som brystkassa er åpnet, han må i hvert fall vente til 8 uker. Og det har for så vidt ikke så mye med hjertet å gjøre, men det er sårfladene som skal gro. Og her har utviklingen vært formidabel, for på 90-tallet fikk du hjerteinfarkt, så var det gjerne game over. Ja, da var det å gå hjem og legge seg, i senga det. Jeg hadde en onkel som hadde det blant annet, og fikk beskjed om å gå hjem og legge seg, og et halvt år etterpå, ja, så stoppet det. Hadde det vært i dag, så hadde han fått beskjed om å gjøre noe ganske annet. Det hadde kanskje vært en stent emosjon, og så ferdig. Hver dag får rundt 40 personer hjerteinfarkt i Norge. Men den enkleste forebyggingen er den man gjør selv. Det verste for en hjertepasient, det er angst. Man må overvinne angsten. Vi, skal vi si, aktiviserer i overkant av 100 personer i uka. Der er 3 ganger med bassengtrening eller med basseng i uka, og der er 4 dager med trim i uka. Så vi er uhyre aktive. Og det vi forteller en hjertepasient på disse kursene, det er, vær så god, begynn å trim. Det er det viktigste du kan gjøre i ditt liv nå. Det er din måte å overleve på.